Ja, faget samfunnsøkonomi skal bidra til å gi deg innsikt i økonomiske prosesser og sammenhenger både nasjonalt og internasjonalt. Samfunnsøkonomisk forståelse vil gi et bedre grunnlag for å delta i samfunnsdebatten og foreta økonomiske valg. Ved bruk av varierte metoder og ulike læringsarenaer skal opplæringen i faget stimulere deg til nysgjerrighet, kreativitet, samarbeid, refleksjon og kritisk tenkning. Samfunnsøkonomi vil gi deg et godt grunnlag for deltakelse i både arbeidslivet, videre studier og livslang læring. La oss høre hva et par av elevene som har faget har å si. Samfunnsøkonomi, det er liksom hvordan økonomien i samfunnet fungerer da. Hvordan du lærer mye mer om sånn ord som du sikkert har hørt mye om fra før, men ikke vet så mye om. Sånn som rente og... Ja. Hvordan jobber dere i timene? Det er en del tavleundervisning, noen oppgaver i boka, og så er vi litt på nettet og vi oppgår der, og så er vi på Statistisk sentralbyrå på nettet, og så er det litt i gang regning, men det er veldig lite. Ja. I samfunnsøkonomi så lærer vi blant annet hvordan samfunnet fungerer. Vi ser på for eksempel makro- og mikroomgivelsene, og det er veldig lærerikt og interessant å se hvordan ting henger ihop, og på en måte se det store bildet, i hvert fall om man driver bedrift og skal ha lyst til å drive bedrifter i fremtiden. Pernille og Vetle har valgt ganske så forskjellige fagvalg utover at de begge har valgt samfunnsøkonomi. La oss høre. Ja, jeg har valgt engelsk og samfunnsøkonomi og R-matte og fysikk. Jeg er litt glad i realfag, men så tenkte jeg at det ble alt for mye jobbing hvis jeg valgte bare realfag, så jeg er veldig, veldig blanding. Engelsk, det tenkte jeg at det får jeg alltid bruk for uansett, så jeg synes jeg trengte å lære litt mer engelsk. Og ja, så synes jeg samfunnsøkonomi hørtes interessant ut, lære mer om. Og Vetle har valgt en mer tradisjonell sammensetning med samfunnsøkonomi, markedsføring, økonomistyring og matematikk S1. I hjelp av de fagene så får jeg lære grunnleggende om økonomi, føre regnskap, jeg får lære hvordan man markedsfører en bedrift og det som ligger bak begrepet markedsføring. Og så får jeg selvfølgelig se hvordan samfunnet fungerer. Og de tre fagene, den pakka der, den er veldig nyttig og relevant for meg. For i fremtiden så har jeg lyst til å bli siviløkonom. 5 års mastergrad, og derfor så trenger jeg da litt ballast. Har du spørsmål om fagene samfunnsøkonomi, markedsføring og ledelse, økonomistyring, entreprenørskap og bedriftsutvikling, informasjonsteknologi, medieinformasjonskunnskap eller rettslære, er det bare å kontakte meg. Jeg heter Pål André Ramberg og sitter på avdeling Frydenberg.